Hei sann, folkens, og velkommen til Privars fiskefluer. I dag hadde jeg strengt tatt egentlig tenkt meg ut på sjøen og fiske sjøørret, lage en fluefiskevideo. Men i går, når jeg satt ut båten min, akkurat satt ut båten, da kom det verste snøværet i hele mars. Så da gikk den føyka. Så jeg har jo kjøpt inn nytt lydutstyr og litt sånn forskjellig for å teste ut. Men vel, det får vi ta litt senere. Nå ser jeg det er varmegrader ute, så da smelter jeg vel dette hvite avfallet som de kaller snø. Jeg kaller det det. Sikkert greit for de som går på ski og sånn, men ikke for hvor som skal fiske sjøørret. Veldig greit da at våren skulle komme snart, så vel. Jeg tenkte jeg skulle begynner jeg litt av fluefolderen nå, som jeg har hatt lykke med i sjøen. Den er laget av organza og flatbread. Jeg kaller den pink organza shrimp. Det er en flue jeg har hatt, som sagt, godt held med i sjøen. Den er lett å vinne og solid. Så vel, da skal jeg vise dere litt av de materialene jeg bruker i denne flue. Så følg med. Ok, her har dere en ferdig flue. Det er den flue jeg skal binde. I denne flua her, så har jeg brukt den kroken her. Partridge saltwater shrimp, størrelse 8. Trenger ikke større på den her, en ganske liten flue. Og jeg har brukt til antenner orange crystal flash. Jeg har brukt mine egne øyne av den type gule dere ser her, med pupill. Jeg har brukt flatbread i kroppen, under kroppen. Sånn ser den ut. Pink. Og jeg har brukt tilfjær. Stokkan, bryst, vingfjær. Det er en spraglete fjær fra stokkan. Det har jeg fått for lenge siden. Og jeg har brukt også, skal vi se, hvor ble det av den? Der har vi den. Det her er organza, som du får i sånne ruller, sånn som det her. Det jeg gjorde med den der, som dere ser i videoen, er at jeg har klippt dette her til en tapering og dratt av de der fibrene som er slik at du har bare de som står direkte ut fra sømmen her da. Videre så har jeg brukt litt det er samme dubbinga som er i pattegrisen. Jeg husker ikke hva den heter nå. Men det spiller for så vidt ingen verdens rolle. Det er rett og slett den dubbinga der. For å lime dette fast, så har jeg brukt dette limet her, som heter Liquid Fusion. Det er ikke allergifremkallbart, noe som passer meg ypperlig, i og med at jeg sliter litt med allergi på superlim og litt av hvert. Dette her er super duper bra. Veldig bra. Den er ikke så lett å få tak i, men den holder lenge. Jeg har bestilt den på eBay. Du får den ikke i Norge, dessverre. For å ha lagt sluttknuten, så har jeg faktisk brukt dette her. Loon Products Fluorescing Hardhead. Også et vannbasert, ikke allergifremkallbart produkt. Passer meg selvfølgelig ypperlig det også. Veldig fornøyd med. Hvis den tykner til, så kan du tynne ut med noe vann. Det har jeg gjort her, sånn at den blir enda tynnere. Ja, så skal vi se, bindetråd. Jeg har faktisk brukt denne her. Semperfly, et waxed thread, 8-0. Du kan selvfølgelig bruke akkurat den tråden som passer deg. Du kan sikkert bruke en oransje tråd, eller rosa tråd, eller jeg pleier bare å bruke en tusje på dette her, hvis jeg skal ha den hodet til å bli rosa. Null stress. Null stress, folkens. Yes. Ellers så vil jeg da si at
det her er som sagt en flue som jeg har hatt veldig godt hell med. Den fisker utrolig godt. Og den er veldig lett å binde. Så det er en tipp-topp flue å ha på fortommen. Den tåler fiske til fisk, og hvis dere vil forsterke dette her ytterligere, så kan dere, før dere surrer på, det gjorde ikke jeg på videoen, men det kunne jeg jo gjort, før dere surrer på hekkelet her, så kan dere dra over litt lim på dette her, så da fester det seg. Det blir som sterkt som betong. Så da tenker jeg vi binder denne her flua, og så gjør vi det. Hei ho! Vel, da setter vi i gang, folkens. Jeg startet med å putte kroken i stikka. Feste bindetråd. Gå fremover mot krokbøyen. Og så skal jeg binde inn malarfjæra. Det er en type, ja, det er ikke bronsmallard. Det er litt sånn type spraglete fjær fra stokken. Så jeg bare, det jeg gjør, skal jeg bare ta vekk alt. Ta vekk fjærstammen her. I midten. Jeg saksa mi, så klipper jeg den av. Der. Og så kan jeg bruke den fjærstammeløse biten som munndeler. Der har vi den. Så klipper jeg av resten her. Sånn. Og så skal vi da finne litt dubbing. Det har vi her. Det er samme type dubbinga som blir brukt i pattegrisen. Så jeg bare lager litt liten klump foran her. Det er rett og slett før vi skal ha på øyer og litt sånn forskjellig. Der. Og så skal vi ta på litt antenner. Det er de her. Oransje crystal flash. Tar jeg på, binder jeg først inn den ene biten. Sånn. Kan klippe litt her, den var veldig lang. Mye lengre enn jeg trenger. Sånn. Og så legger jeg en dobbelt sånn. Fester jeg den, så bare klipper jeg de av like lange begge to. Der har vi de. Sånn. Nå skal jeg feste inn øynene. Og da tror jeg jeg tar et par hjemmelaget øyne her. Skal bare finne et par som er passe størrelse. Ja, det var en liten sånn spiss på den her, men skal vi se. Pent litt på der. Da binder jeg inn sånn. Og så kan jeg dra på denne her, så jeg får det øyet akkurat å gå så langt som jeg vil. Klipper jeg av. Så jeg har et sår på fingeren her som krever litt plaster. Liten teip. Så gjør det samme der. Så jeg får det omtrent like lange. Juster litt på det. Den kom på innsida, den skal den ikke.
Der. Klippe av. For at dette her skal sitte ekstra godt, så tar jeg på litt Liquid Fusion, som er en type lim. Dette her sitter nå så inn i gleden når det først har fått festa seg. Litt sånn gummiaktig type konsistens på det. Når det har festa seg litt. Sånn. Og så liker jeg å ha en liten pannelugg over øynene. Så da gjør jeg det. Legger jeg en liten sånn tøft med dubbing. Samme dubbingen som jeg brukte foran i spissen der. Sånn. Der har vi den. Og nå skal jeg binde inn det som heter organza. Jeg har en sånn organza-stripp her. Så bare klipper av en bit. Ligger den vekk. Sånn ser den ut. Du får den kjøpt på flyforretninger, holdt jeg på å si. På syforretninger. Det jeg gjør nå, det er egentlig at jeg klipper en liten tapering her fra tykkest til tynnest. Du kan gjøre det med en saks. Og sånn noenlunde håndlag på dette her, så går dette her nokså bra, vil jeg si. Der tenker jeg vi har den. Klipp av den biten der. Da har du en sånn noenlunde tapering der. Og det som skjer nå, det er at du skal dra vekk disse fibrene, så at du får bare de som stikker ut rett fra stammene, kan du si. Stammen høres også som en fjær, men det er det ikke. Dette er organza-fiber. Så bruker litt tid på dette her. Vel, da har jeg tatt av alle fibra. Sånn ser de ut. Jeg har også tatt av meg plasteret, så vel. Det hang seg opp. Det var et par tre stykker til som måtte vekk. Sånn ser altså det her ut, og det skal settes inn som et hackle. Men først så skal jeg ha på en underkropp med flatblade. Det er en type rosa-lilla-ish flatblade som jeg fester inn. Så der. Skal vi se. Kanskje jeg skal ta fest inn den andre først. Tenker det. Det er den smarteste. Da fester jeg den inn sånn at fibrene peker framover. Som på et tackle. Klipper av. Så at jeg har en liten stubb å feste inn på. Der. Sånn. Pass på at det sitter godt fast. Sånn. Og så tar jeg flatbladen min. Fester den inn. Gå bakover. Surrer bakover nå. Så der. Klipper av. Fester inn. Og så tar jeg og hekler med dette her. Organza-fibrene. Bakover her. Bakover. Så der, vet du.
Da har du et veldig fint tackle, veldig holdbart tackle av organza. Som vil Skal jeg se, skal jeg ta og sette stikka litt der. Dette her vil leve noe vanvittig i vannet. Og er kjempesupert holdbart. Det er en veldig effektiv flue som jeg har hatt mye hell med i sjøen. Du har det gjennomskinnelige her. Og det her organza-fibrene lever veldig i vannet. Og du har en fantastisk artig flue også. Det er en tipp-topp flue å bruke, så det som gjenstår nå er egentlig bare å legge på litt lakk. Jeg bruker Lund sitt produkt. Det er også en fluoriserende farve på det her, så det vil også lyse litt imellom. Sånn. Sånn ser den ut. Der har du den altså. Min egen organza pink shrimp. Det her er en vanvittig god fiskeflue. Den er enkel å binde, superholdbar. Og vel, festen på fortommen. Kom dere ut og fisk, folkens. Og takk for meg. Da snakkes vi i neste video. Hei og hå.